skal du svare sånn kalergigarning og sånne type rasister, sant? Det det du skal svare, det skal, hvilke type, hvem har sagt at det der var noe for å fremme fred? Det der har bare fremmet elendighet og uro og ustabilitet i Europa. Bare menn i stridsdyktig alder, nesten kun bare det, som i tillegg er indoktrinert til å tro at vi hvite europæerne har tatt ifra dem alt sammen, grunnen til at de ikke greier å lage bru eller brønn engang i Afrika, det for at vi har tatt den brønnen og tatt dem hit. Sånne vrangforestillinger lager et hat i folk, og det vil føre til en stor vilje, enkel vilje til å bli med den undertrykkelsesæren, for å undertrykke oss og som omtalte han som en kosmopolitisk jævel i Mein Kampf. Der hadde Adolf Hitler helt rett. Kalergi er en kosmopolitisk jævel. Jødene var veldig viktige og skulle beholde sin etnisitet og samhold for å holde den rasen ren. Selv var han østerisk japaneser, og han fikk den ideen fra, vet ikke. Antagelig forsto han at jødene var en styrende elite i Europa også den gangen. Det vil si at i din sokkelelighet så kan du få beskjed om at her skal det bo. Ikke ukrainere, nei, som på vei ut, som bare brukt for å få bygge opp det her systemet og det her apparatet for å ta ut noen millioner også til Norge. Men migranter fra Afrika og Midtøsten som skal være en del av den der undertrykkende politistyrken som har vært planlagt lenge, og som det endelig gir en logikk i når du ser hvorfor kommer det bare menn i striktsdyktige alder.